er oppvokst med transport. Da. Bestefar min drev med lastebil, og far min drev med lastebil. Og de begynte å kjøre melk I 1967 på melkespann da, med en bil. Så min første opplevelse med melketransport var da jeg var liten og var med og kjørte melkespann til meieriet. I dag henter vi inn melk på gårder I Beierrutene I Sunnfjord, og skal leveres til Bergen på ettermiddag I dag. Vi skal hente melk på rundt 22 gårder, og hente cirka, I dag det cirka 29 000 liter. Når vi kommer til en bonde, så vi ute og kobler slangen på tanken til bonden. Så åpner vi lokket og ser på melken at hun ser ok ut og lukter at lukten kjennes grei ut. Så starter vi innpumping på bil, og så tar vi prøver da, av hver leverandør. Det automatisk prøveuttak på hver bonde, så det blir tatt prøve under hele innpumpingen av melken til bonden, da, som blir beregnet ut av hvor mye melk bonden hadde på forrige gang vi var og hentet hos ham. Jeg har kjørt Scania siden jeg begynte å kjøre alene I 1989. En del av veiene var dårligere enn hva de I dag. Men jeg oppvokst med disse veiene, så jeg tenker ikke på at de noe dårligere enn. Men skal du kjøre her, så må du lære å kjøre her. Jeg tok førerkort på min 20-årsdag. Det var jo, når jeg tok sertifikat, så hadde jeg ikke lov å begynne å kjøre lastebil før vi var 20 år. Så jeg fikk kjøre opp på dagen når jeg var 20, og jeg kjørte opp med Scania, og jeg reiste på jobb og begynte å kjøre Scania rett etterpå på ettermiddagen når jeg hadde tatt sertifikatet mitt, og det var I 1989.